For det første så Fosen-saken et pågående menneskerettighetsbrudd. Staten altså domfelt i høyesterett, enstemmig i Storkammer, og vi har ikke sett en tilsvarende skandale i Norge, slik som Fosen-dommen. For det andre så har dette menneskerettighetsbruddet vart i 600 dager, og heldigvis så ser vi nå at flere og flere folk blir oppmerksom på hva som har foregått av urett mot reindriftssamene på Fosen. Og i Rødt så skal vi stå sammen i full solidaritet med det samiske befolkningen og reindriftsutøverne i denne saken. Det er altså sånn at denne helga så samles det i Oslo samiske aktivister, vanlige folk, alle som støtter Fosen-samene i denne kampen. Og vi oppfordrer selvfølgelig alle som kan til å ta del i markeringene, si noe, skriv noe, syng noe, gjør et eller annet nå for å få stoppe dette menneskerettighetsbruddet.